det här kommer man någon gång bort i matematik. Jag vet att det var en del av de uppgaven som stod i cirkel 8 i geometrikapitlet, det första kapitlet i boka. Det är visst du har en cirkel och ska finna centrum i den med hjälp av korder. Starta med att laga en cirkel här. Omtrent sånn stod. Nu ser du punktet A som er sentrum og B som er et periferipunkt. Og ut fra de to punktene så er hele cirkelen bestemt. Vi skal nu bare lage en linjestykke mellom to punkt. Prøv å få dem på cirkelbuen, sånn, og så en til her. Da har vi da to korder til cirkel. De her to kalles for korder. Akkurat nå så ser du sentrum i cirkel. Men la oss si at jeg fjerner det. Trykk bortvis objekt og samme her. Så har vi den cirkelen med bare da to korder. Men ut fra dem så kan vi finne sentrum i cirkelen ved å lage midtnormalen på kordene. Så hvis det går her på midtnormalen, og så trykker på den, og på den, og deretter går på her borte på skjæring mellom to objekt, så tar jeg den linja og den linja. Så vil da det her punktet som vi har fått nu, det vil være sentrum i cirkelen. Jeg skal endre litt på utseendet til den linja der. Ja, litt mørkere grønnfarge, og så stil. Det går da bare på stripla linja, så litt tjukkere. Sånn. Og sammen med den andre linja. De to da blir litt merkelig den her da, litt kraftigere ser det ut for, og kanskje den fryktigste jeg skal se. Nei, hjelper ikke stopp, men så tar vi bort da visningen av de punktene her. Og det vi kan skrive opp som en sånn hjelp til det her, det at vi kan finne sentrum i en cirkel ved å konstruere to korder og så finne så konstruerer jeg midtnormalen på de to kordene der de to normalene skjærer hverandre ligger centrum i cirkeln. Det här är en metod för att finna centrum i en cirkel. Hvis du inte vet hur den är. Du lagar bara två korda. Konstruerar mittnormalen på varje korda. Och där de två normalerna skär varandra mitt i cirkeln ligger centrum. Vi tar og lagrer den. Finner sentrum i en cirkel for dem.